Jeg ikke sikker på om høyskolene og rektorene på høyskolene vet at mye av beslutningene på sykepleierutdanningen er flyttet fra Stortinget i Norge til parlamentet i EU. Men det er det jo, og det er direktivet som legger rammene for sykepleierutdanningen, og som den norske rammeplanen må tilpasse seg i forhold til. Klarer vi nå å bli enige om en sykepleierutdanning som ligger på et bachelornivå for alle i Europa og får det stadfestet i et direktiv, så vil pasientsikkerheten øke, og det vil være mye lettere for sykepleiere å kunne reise fritt mellom landene i Europa og være på et nivå hvor de faktisk kan lese, forstå og ta i bruk forskning på området. Ja, direktiv 36 som man nå jobber med på EU-nivå er jo et direktiv vi allerede har og har hatt siden 2006 i Europa. Det regulerer 145 yrkesutdanninger faktisk, men 7 av de yrkesutdanningene har da en automatisk godkjenning, og sykepleiere og leger er 2 av de som har en automatisk godkjenning av kvalifikasjonene sine i Europa. Dette bygger jo på EUs 4 friheter, hvor fri flyt jo er en av de 4 frihetene, og her skal også helsepersonell kunne reise fritt i Europa, så at mottagerlandet skal være sikker på at de har kvalifikasjoner som er gode nok der de kommer. Det er det gjensidig godkjenning av kvalifikasjoner som ligger i direktiv 36. Altså diskusjonen som man har gått på her i dag, og som er det store, så vidt jeg har skjønner det på de politikerne nå, store politiske uenigheten, er om det skal være 10 år eller 12 år allmennutdanning før du kan komme inn på studiet. Og det betyr jo sånn i praksis at skal sykepleierutdanningen legges på videregående skolenivå, eller skal den være på et høyskolenivå? Hvis man får et sånn forkortet utdanningsløp liggende på videregående skoles nivå, så kan vi glemme det vi har sagt om at sykepleiere skal ha kunnskapsbasert praksis. Skal du klare å ha en kunnskapsbasert praksis, så må du kunne lese, forstå og anvende forskning. Det krever faktisk en utdanning på et bachelornivå. Og det vil du ikke ha hvis du legger det på en videregående skole. Det er da en yrkesrettet utdanning som skal jobbe under ledelse av andre. Autonomien i faget blir borte.